drømmen min er å vinne en Grand Slam. Det er drømmen. Wimbledon, French Open, US Open og Australian Open. Jeg kan godt vinne alle. Det er klart det er en fordel. De store landene de har, på en måte, de har gått veien før. De har spillere i toppen, og de vet litt. Selv om det ikke er en oppskrift, så vet de litt hva som skal til. Og det er mer utfordrende her i Norge, for eksempel, i og med at det er ingen som har gått den veien før. Så jeg må jo på en måte finne ut av det litt selv underveis. Men jeg har et veldig godt apparat rundt meg med veldig flinke trenere. US Open nå var vel cutten rundt 230. Så jeg var vel da ranket rundt 220, så blant de siste inne i kvalifiseringen. Så med en ranking som jeg har nå på 200, så kommer jeg inn i de største turneringene. Det er klart, det hadde jo vært en drøm å slå Serena i finalen. Hun er jo verdens beste nå. Jeg vil si jeg er en vinnerskalle, ja. Det.